Drivstofflekkasje, kanskje på Victorin? Går vi se på den? Å, fy faen! Da har vi en liten sånn 3-minutters fiks. Ja. Her er det bensin, utgang, type tank, type knekt, type reparert en gang før. Men du har alle delene? Ja, ja. Den skal bare lime ja. På den. En slange på bensinpumpa, og så har jeg samlet opp, etter å drive og skjært litt plast og sånt nå, så har det blitt en del spon, vet du, og det var godt jeg fikk samlet den i flaska i stedet for i dysene. Så det er litt sjakktrekk når man jobber med bensintank. Start aldri opp med å putte bensinen rett i dysene. Kjør på slangen først, så du får tømt for ting og tank.